Byster av Kragerø-kunstneren Theodor Kittelsen plassert to steder i hjembyen hans. En ved Kittelsen-huset og en oppe ved politistasjonen. Tegnekunstneren, maleren og forfatteren Theodor Kittelsen var spesielt kjent for sine folkekjære tegninger til Asbjørnsen og Moes eventyr og stemningsfulle malerier av folk og troll, mytiske vesener, dyr og landskap. Ved Kittelsen-huset møter vi skulpturforfatter Bjarte Flem. Du jobber ikke lenger på natta, Bjarte? Nei. Vi skal da følge skulpturvakt Bjarte Flem på en reise fra Kittelsen-huset sentralt i Kragerø til bysten ved Bjørnfjordparken. Her ser han på bysten av Kittelsen innenfor Kittelsen-huset, laget av Henning Olav Engelsen, gitt av utflyttede Kragerø-gutter, plassert ved Kittelsen-huset i 2011. Følger han i hurtig fart, går han til Kittelsen ved Bjørnfjordparken, laget av Palle Storm i 1958. Per Palle Storm er dansk-norsk kunstner og billedhugger, professor ved Statens kunstskole. Her er det. Takk for meg.